Hei, jeg heter Erlend og jobber som organist i Grefsen kirke. Det vil si at jeg spiller piano og orgel når det er bryllup og begravelser og gudstjenester, og dirigerer kor, holder konserter og gjør masse musikkting i kirka. I dag har jeg en morsom oppgave til dere. Dere må skjerpe ørene og høre om dere kan gjenkjenne 8 forskjellige julesanger, spilt på ca. 1 minutt og 10 sekunder. Lykke til! Da starter vi showet. Følg godt med.